ting skjer. Jeg har fått meg leilighet. Jeg har jo vært på to leilighetsvisninger forrige uke. Begge visningene hos to unge jenter på 21 og 24, hvor de begge eier sin egen leilighet. Altså, girl, jeg er snart 30 år, og jeg har ikke spareferdigheter engang. Og så fikk jeg den leiligheten som jeg hadde mest lyst på. Så det er veldig gøy. Så nå skal jeg bo på Torshov. Så da bor jeg ikke langt unna kjæresten min og sånn, så det er veldig hyggelig da. Men jeg er jo hos pappa nå. Nå har jeg bodd her i noen dager, og så var jeg hos typen min for noen dager siden og var der i noen dager, og så var jeg hos pappa før det igjen, og så har jeg jo vært hos Camilla i nesten to uker, og ja. Så nå kjenner jeg at jeg er klar for å bare få mitt eget sted. Nå er jeg så drittlei av å ikke være hjemme noe sted og ha litt ting her og litt hos kjæresten min og masse på lager. Og planen var jo at jeg skulle bo hos kjæresten min bare et par uker frem til jeg fant en leilighet. Men så ble jo det faktisk over to måneder. Så jeg har jo liksom hatt, hva da, 4-5 genser å rullere på. Jeg har jo kjøpt litt klær da, fordi at jeg har hatt alt inne på et lager. Og så er det lagret rett tilgjengelig, men ting, jeg vet hvor ting ligger, og det bare... Så det ble veldig godt å kunne begynne å gå i litt andre klær igjen. Ok, så nå er det mandag 7. november, og i dag blir flyttinga. Jeg har måttet vente noen ekstra dager for å få i orden litt forskjellige ting. Mathilde har sagt at hun har lyst til å hjelpe til. Det er jo ikke så veldig mye som skal flyttes egentlig. Jeg flyttet jo mye mer inn på lagret enn som skal være med meg i leiligheten. Rett og slett fordi hun som jeg skal bo med har jo mye ting der fra før. Så det som er planen er at jeg og kjæresten min kanskje skal spise middag hos pappa denne uka her. Og da kan jeg ta med meg noen pappesker som jeg kan sette hos han med sånn kjøkkenutstyr og sånn. Så det er ganske nice. Og så skal jeg selge en del ting. Jeg skal jo selge senga mi blant annet. Fordi jeg vil ha en seng som er 150 i stedet for 160. Fordi rommet er jo en del mindre enn det jeg hadde tidligere. Det er på 8 kvadrat, tror jeg faktisk. Så jeg er litt sånn der, jeg har ikke pult, jeg har ikke kommode, jeg har liksom TV-benken, og en seng er det jeg har foreløpig. Og jeg vet ikke hva det er jeg har plass til der heller, så jeg tenker at jeg tar det litt på løpende bånd. Ja, typen min kommer snart, og så må jeg bare få svar fra Lea, som hun heter, som jeg skal flytte med, om når jeg kan komme opp. Tror hun er på skolen etter moment? Ja. Så må jeg få leid bil. Men senga jeg skal hente er så fin. Very nice. Let's go! Åh, jeg har vært så nervøs. Jeg har vært så nervøs for om det her er en riktig avgjørelse. Å flytte dit. Og det suger at jeg ikke kan bo med noen jeg kjenner. Men jeg tror det blir bra. Hun virker så ordentlig. Veldig sånn livlig jente. Jeg tror det blir veldig bra. Etter hvert så tror jeg det skal flytte inn en til. Fordi hun, Lea, eier leiligheten. Og så har hun to soverom til utleie. Jeg har jo vært litt redd, som sagt, for om det her er riktig avgjørelse å flytte inn der og sånn. Så jeg fikk faktisk, jeg spurte om det var mulig å ikke ha bindingstid på 9 måneder. I tilfelle det bare føles helt feil for meg, så har jeg bare oppsigelse da i 3 måneder i stedet. Så det er ganske nice. Jeg kan flytte ut i februar-mars hvis jeg vil, liksom. Men jeg håper jo ikke på det. Men det bare gir meg en mye mer sånn, ok, greit, men da blir jeg mer klar for å flytte på en måte. Og leiligheten er så fin. Jeg tror det blir bra. Så endelig. Jeg har jo villet bo på Torshov i flere år. Endelig. Det blir bra. Ja, jeg vet det i hvert fall. En som gleder seg til at jeg skal dra herfra i hvert fall. Det blir godt det, med kvitt meg og sånn. Jeg blir bra. Gleder deg til det. Sånn. Ja, ok. Nå kan du se, herregud, tenk så mye klær du har med deg. Eller som du har her, som du ikke har sett på lenge. Faen, det er så mye dritt her inne. Men hva vil du ha med deg, egentlig? Du kan jo bare ta posa med klær, egentlig. Den vil jeg ha med. Alle klærne mine. Jeg har gått. Planen var at jeg skulle sove hos kjæresten min i bare et par uker, og så bare ble det... Hvor lenge er det vi har? Siden 1. september eller noe? Nei. Ja, ja. Det er flaks, det er svær heis her. Ja. Åh. Jeg er sulten. Ja, vi skal kjøpe pizza. Åh. Nå får du deg sminkerrumpa mi. Jeg sminker rumpa mi. Nå har jeg bestilt peppers. Det blir bra. Jeg tørst, er det tørst? Ja.
Da er pizzaen på plass. Love Island er på plass. Mathilde er på plass. Nå så er jeg i sentrum, fordi, eller jeg sov hos kjæresten min i natt, så jeg har tatt trikken ned til sentrum. Fordi jeg skal på Home and Cottage. Jeg sov hos han fordi jeg hadde glemt alt av forbruksvarer. Altså jeg hadde glemt hudpleien min og tannbørsten min og alt sånt som jeg hadde pakket fra før i en koffert. Fordi når vi var og hentet bilen og det der, så tok ikke jeg med mine ting. Det ble jo væren igjen hos han. Etter jeg og Mathilde hadde spist pizza, så stakk hun hjem, og så stakk jeg ned til han. Jeg skal på Home & Cottage, for jeg må kjøpe laken. Jeg har jo ikke laken til 1,50 seng, som jeg kjøpte meg i går. Og så tenkte jeg å se om jeg fant noe fin pynt, eller noe. Vet ikke, vi får se. Og så etter jeg har vært der, så skal jeg innom en av mine favorittbutikker i Oslo. Matbutikker, som heter A-Food. Hvor de selger all slags mulig mat, blant annet nudlene som jeg er så glad i. Og så stikker vi og henter kofferten min og sånn, og så drar vi opp til leiligheten. Så mye julegreier. Den her har jeg satt på. På nettsiden, og den er så fin. Det jeg kom dit for var laken. Og de hadde bare grå. Nei, vi ikke har grå. Så jeg må finne et annet sted jeg kan kjøpe det. Jeg tror jeg må ha en vogn her. Dette er det jeg kaller for middelheaven, for å si det sånn. Altså, ikke vanskelig å finne middel her. Endelig hjemme. Jeg har bært den dritunge sekken her. Her. Jeg har stoppet så mange ganger, og det er egentlig bare 5 minutter å gå fra kjæresten min hit. Kanskje 2 timer bare. Bruker sikkert 10. Hello, da har jeg fått kommet meg hjem. Jeg har fått laget meg litt pizza, restene fra i går, cola. Og så har jeg fått satt inn litt drikke og bitte litt pålegg inn i kjøleskapet. Men jeg må operere meg etterpå, tror jeg. Jeg er rett borte faktisk, bare ganske chill. Og kjøpe litt mat, så har jeg det her i huset, fordi det trenger. Det ble 2 stretchlaken. Ville egentlig ha det ene i svart, fordi jeg synes det er fin. Finere enn grått. Men den passer jo veldig til senga mi, ser jeg nå da. Så det her er den nye senga forresten. Jeg måtte jo ha en betydelig mindre seng, fordi jeg har et ganske lite rom. Jeg kunne ikke hatt en 80 senga mi her liksom. Det hadde jo tatt opp 3/4 av rommet. Men den senga her fikk jeg jævlig billig, fordi, eller jeg tenkte ikke hvorfor, men sånn ny så tror jeg den koster mellom 25 og 27.000. Jensens seng. Jensen, jeg er jo veldig glad i Jensen. Jeg har hatt Jensen tidligere. Så på Finn så lå den til 4.000. Og de andre som solgte akkurat samme modellen kostet 9.000 og 10.000. Jeg kjøpte det her, som er litt sånn brunrosa. Jeg synes den var veldig fin. Skulle jo egentlig ha stretchlaken bare. Men så tenkte jeg, ja, denne her vil jeg også ha. Så var den veldig billig, 3,49. Det som er planen nå er å spise litt. Og så skal jeg se på et eller annet gossip-program. Nei, hva faen er det jeg skal se på? Og så skal jeg dusje, og så skal jeg begynne å liksom fikse her inn litt grann. Med klærne og sånn. Men først så må jeg spise, for jeg holder på å krepere. Jeg har faktisk ikke hilst på naboene, holdt jeg på å si. Jeg har ikke sett ut her. Men det ble jo veldig mye koseligere her. Men jeg skal ta på sånn vidvinkel, så ser dere litt bedre. Men ja, her har dere da altså naboene mine. Blokka Bertil og Bent. Så det virker jo hyggelig her. Det er jo ikke så bra å ha så mye vinduer rettet mot meg da. Jeg som er så glad i å gå uten BH og T-skjorte. Ja, ja. Alle må jo ha den nakne naboen. Det kan godt være meg. Oh my god, det er en liten katt. Se, og den har på klær. Det er veldig søtt. Kitty, kitty, kitty. Herregud, det er ganske kult. Jeg kan bare spionere på alle naboene mine. Jeg skal ikke gjøre det da, men... Nå blir han jo kjærlig. Hvem er det som skal
være min nabo. Ok, nå har jeg faktisk sittet og sett på Ex on the Beach. Jeg har ikke sett den eneste episode, men jeg hadde litt lyst til å se fordi Fredrik er jo med. Og Jeanette kjenner jeg jo litt til. De traff jo hverandre faktisk da jeg bodde med Fredrik. Men jeg har satt alt av klær på naborommet her, fordi jeg tenkte jeg skulle gå gjennom en og en sekk med klær og finne ut av hvordan jeg skal sortere det, og jeg skal prøve å selge ting og sånn. Katten er der enda. Men oppi her så har jeg jo håndkle. Men hvor? Aner ikke. Altså, alt har spenet. Nå er det skitten til å skru den opp. Yes! Det er liksom ting jeg skal ha på badet. Kanskje jeg bare skal ta den ene der. Greia er at jeg har så mye greier her. Sminketerner. Jeg tror jeg skal kjøpe meg en liten kurv. Jeg har jo flere kurver. Og så, etter jeg begynte å bruke Olaplex og det her i tuppene, så knekker ikke håret mitt like fort lenger. Så bruker jeg denne i røttene. Men håret mitt har liksom, det har alltid vokst veldig fort. Så jeg vet ikke om det er den her, eller om det er de der som funker. Solbriller, fordi jeg tar sånn, jeg har sånn IPL-greie, sånn fjerner, sånn laser, som fjerner hår. Da må jeg bruke sånne. Shampoo og balsam. Bruker Olaplex balsam, og så bruker jeg en sånn her shampoo, som er for håravfall. Så det kan være det som fungerer også, men jeg tror egentlig ikke det. Jeg har faktisk enda ikke testet doen her. Bra do. Redd på senga, hatt på rene klær. Du kan jo kjapt få se rommet da. Sånn her ser det ut foreløpig. Jeg er litt usikker, så jeg har liksom kun en plassen her til å ha klær og en eventuell skrivepult. Jeg må jo ha skrivepult. Men nå så tenkte jeg at jeg skulle sette meg og klippe litt. Jeg henger etter litt jobb, på litt jobbgreier. Å gud, jeg er sliten. Så natt så blir det den første natta her jeg sover her. En ting som jeg kom på er jo faktisk at jeg ikke trenger å stresse med å kjøpe middag. Fordi jeg har jo HelloFresh, men jeg måtte jo sette det på pause. Fordi jeg ikke visste hvor jeg skulle bo. Så sist gang jeg hadde HelloFresh, så er jo noen uker siden da jeg bodde hos Camilla. Dere kan jo se. Oi. Men ja, hallo. Velkommen til Camillas kitchen. Det var ikke så bra lys her. Jeg er jo helt drød. Men da har jeg i hvert fall fått kommet meg hjem. Tatt meg en dusk, tatt hudpleierutinen, og er klar for å lage litt HelloFresh. Nå har jeg jo hatt HelloFresh i 5 uker, tror jeg, og er veldig fornøyd med det. Og jeg synes det er innmari ålreit, fordi jeg er veldig, veldig dårlig på å lage mat. Så med disse måltidene her, så får jeg i meg grønnsaker hver eneste dag, og det er veldig bra. I går så lagde jeg min egen versjon av den her. Så i dag så tenkte jeg vi skulle ha litt lunsj, og da passer den her veldig bra. Sprø bacon sandwich. Yes, thank you. Den ser veldig ding ut. Ikke sant? Eple. Jeg tenker å ha eple på en bacon sandwich. Og sånn får man i seg så mye bra greier. Så da skal jeg ha litt C-posen. This one. Det som er så veldig greit med HelloFresh er jo at hvis man liksom velger ut middag for to, så har man mat for to. Man kaster ikke mat, fordi jeg er en elendig kokk på det punktet der, at når jeg lager mat, så lager jeg alltid
for mye mat. Det som er et lite problem her, er at Camilla har ikke noe ovn. Dette er en mikro-slash-ovn, fordi det er noe sånn overvarme her. Så jeg ser at baconet egentlig skal i ovn. Men det kan jeg ta i panna. Men baguettene, vi kan jo prøve oss frem da. Og se om det funker. I'm hungry, so I need to try. Så da kan man følge her, steg for steg, hva man skal gjøre. Eller så kan man bruke en app. Det som jeg liker veldig godt med HelloFresh er at du kan velge middager flere uker i forveien. Jeg har valgt ut mandag som leveringsdag, da får jeg varene mine levert på døra. Men så kan jeg ombestemme meg hva slags matretter jeg vil ha, frem til onsdagen før den mandagen. Så for eksempel hvis det er tirsdag, og jeg ser at på mandagen så har jeg denne den retten, så kan jeg bytte rett. Og mens vi venter på den, så skal vi skjære champignon, løk, hvitløk og skille salatblanding. Så nå har jeg akkurat tatt opp i hvitløk, og så skal jeg ha opp i balsamico, og det er det beste jeg vet. Og så til det interessante. Nå skal jeg liksom steke de baguettene der. Så vi får bare prøve så godt vi kan. Vi prøver i 7 minutter. Dette blir spennende. Oi! Jeg tror faktisk det gikk. It worked! Yes! Jeg setter meg heller her, så får dere se. Dette virker veldig spennende. I'm ready. Det ser jo veldig digg ut. Oh my god. Altså sånn sylta løk og champignon med balsamico. Det er så godt det. Oi, jeg får frysninger på armen. Dette er en kombinasjon jeg aldri hadde tenkt på før, eller selv. Det var så godt. Det var litt uvant med eple, men jeg digger den crispinessen. Oh my god. Mmm! Jeg er helt satt ut. Hvis du er gira på å prøve HelloFresh, så har jeg en kode ut til dere. Og ved bruk av koden så får dere 30% på de to første boksene, og 20% på de to andre. Så på 4 bokser så kan dere spare opp til 1149 kroner, og det er ganske bra deal. Man kan faktisk, hver uke så kan man velge mellom 24 forskjellige middager. Og det er masse vegetar der også. Og de har liksom, det er så mye der som det passer en hel familie da, fordi at det er så mye forskjell man kan velge. Så det kom jeg på nå, at jeg må inn der og bare endre adressen, og så kan jeg bestille igjen. Åh, det blir sykt nice. Men brød og melk og sånn, det må jeg jo ha da. Men middager og lunsj er liksom ordnet. Så sykt digg. Men forresten, jeg må få meg noen gardiner her. Fordi jeg blir jo som en åpen kinoboks som alle bare kan se inn i. Når det er mørkt. Det ser ut som jeg bor på hotell. Det er veldig uvant for meg å bo med noen folk jeg ikke kjenner nå. Det er mange år siden jeg har gjort. Jeg trenger å utfordre meg selv litt. Og så, jeg planer å bo her. Til jeg og kjæresten min skal flytte sammen. Jeg må bare spare litt penger først, for jeg er veldig flink til å bare bruke penger. Da har kjæresten min vært å handle, og jeg har kjøpt inn på veldig basic produkter. Men det er fordi jeg ikke trenger å kjøpe middag, for det har jeg med HelloFresh. Hello! HelloFresh. Oi. Solen er på himmelen. Oi, det var rart, fordi det er jo skyer, men det er fremdeles sol. Huden min ser så grå ut uten den hudpleien. Åh, jeg må få tatt den. Men, jeg har egentlig ganske mye å gjøre i dag. Jeg har masse jobb som jeg henger etter med. Men, jeg driver og selger ting på Tice, fordi jeg har ikke plass. Jeg bruker jo, det er jo et rom til egentlig, som leies ut her. Men hun som jeg leier da, har ikke funnet en ny person. Så jeg bruker jo det rommet som oppbevaring av alle mine klær. Og kjæresten min bare, du må bruke den tiden her nå på kvitte med ting, for du har så mye klær. Man er så stygg når man skal ta vare på håret sitt. Klokka er, hvor lenge har jeg holdt på her? Jeg har holdt på kanskje et par timer. Klokka er 12:30 eller sånt. Så jeg skal på kurs i dag klokka 5. Og masse der jeg ikke har gjort frem til det, og forberedt meg og sånt. Så ja. Masse jobb på klipping og deadlines og sånn, men jeg bare selger litt klær, jeg. Så får jeg heller bare i kveld sitte og jobbe utover natta. Det er jo sånn jeg pleier å gjøre. Ja.
Ja. Oi, nå er det noen som skal ha Fedora borte. Og det vurderer jeg selv, for å si det sånn. Jeg var på premierfesten du og Kim i går. Og når jeg har planer på kvelden, så er det veldig lite jeg klarer å gjøre, sånn rent fysisk, før det. Så jeg har ikke gjort noe annet. Jeg har gått gjennom litt flere poser og hentet opp litt mer klær bare. Ellers så venter jeg egentlig bare på kommode og pult og alt dette her. Jeg har vurdert å bestille det fra et sted, men jeg tror det blir på Finn. Så ja, jeg har ikke kommet så mye lenger. Så det jeg tenker er at jeg avslutter den videoen her nå, og så lager jeg en tredje og siste flyttevlogg når jeg får ting, sånn at dere kan være med på å liksom, ja. Og da kan dere også få en apartment tour, hvis dere vil. Og så snakkes vi bare i neste video. Husk koden min på HelloFresh, som gir dere 30% på de to første boksene, og 20% på de to andre. Og at dere kan spare opp til 1149 kroner. Det er en ganske bra deal. Ok. Hei nå.